Minnas tid at en Frúmskógur vaks upp utan Mumihuset? Og minnas tid ter kjøtetande plantorna som nærum tog av hælan av Mumipappa? Det øynasta og sissa i ter var tónløygur. Men ungen kan spela i allar æver. Vi kan stå og spela. Nu fer hese ut hespeli kikna leipa åken attor. Jeg halte der må være nok så spekar nu. Der var ganske mist hoen av leipa folk. Vi væren himmel. Og vi ikke bensjen. Himmel, ansa etter! Nei! Himmel! Mumlikor, har ikke nek spekar, he? Mummi pappa, vi må sette okkur for tjattlarlemmen i køtjen. Ja, hurra bænt. Men hvor er det? Jo, til jeg mumrikker røyner å lokka planterna nyer etter tjattlaren. Nu kommer der. Yep. Senter utan. Men sleppa vi dem ut så eta der okkur öll. Minst til det. Det ikke sørst av tespillet av kjøtetande planter bort under sin egna køtje. Vi kunde flott om han i bærstovene medan så kikten i er. Mumi, de spela Tarzan! Det stort litt av bøttene vi planta av frægene, men det var kanskje ikke så kløkt. Men nu er Mumidaleren jo vi eit fotler i tropisk planton. Men de er ikke vel affærast. Så det fein om at plantene kommer til min i stegen. Takk skulle de hava. Øtlige trøyene var i døysene skugga. Men her ser hundans kjøtetande dimsander. Du, den rette Tarzan. Tarzan, du snorskade det. Altså. Så stikker Ibre. Så, nu skal han släppa suttja skåren er kong. Au! Au! Byta spela Tarzan i en Frúmskógur vi angår vittlen djauron. Men djaur kommer ikke frävon. Jeg kan saktans få noe vitt til Frúmskógur om du vil da. Han stod her. Ja, så fitter. Ja, det fitta der hjelp okkur, men dyrene de skulle ikke endelig være så øyla vittel. En liten erpa ikke være så galen. Jeg var ikke akkurat hva jeg skulle hava. Og brei øysene. Hva kjærs du, mamma? Nu, her du. Mummi, pappi og jeg at kunne sove i bastoven i natt. Til dere som trygger her nere. Vi at kunne sove i Frúmskógun. Vi har gjort dere flotta småtto. Øysene snorska tittan. Ja, og luttla møy kommer eisne å sove her.
Hemelen atla seg a gista i mumihusen. Han sier, her er så nekva planter som man skal kanna. Mumimamma, du til røyer? Ja, vinneren. Færa ditt nå til sommål? Ja, vi suttjast Hemel. Men, farvel! Ja. Stinker sier at han skulle fære til noen vittlund kjole til Frúmskógun tjåken. Hvordan da? Veit ikke. Han får helst å legge tindasvinn i sovepåsen, tjater. Her er småttan. Oj, hon är sannliga flott. Nu i Mumidalen är gott att vara. Tackande säger att det kom. Här får det tröjvast. Løyer du så det. Lik vi omgång, du. Hatt och det. Hurra, endelig slapp vi det ut. Kom, vi skund og niver i Mumidalen. Ja. Fantastiskt! Nu har jag kött finaste plantesavn i världen. Så vill jag utan ni var vågagiten. Nytt slag gräse. Hade bara dör. Hikk, Mumi, her er apan som stinker seg han skulle komma vid. Det var løye til først og fremst stinker vi gjør som vi tar av byen. Det er bare helt fitt der. Nu er jeg rette tarsan. Hørte du? Ja. Jeg kvuger fyrir at det bæste stinker i eisne vi finner noen større tjårier. Er benchen? Hik, ei skoer som heima tjokken er ikke rettelig så store. Så var det som man sier. Og jeg kjenner til via Mumitrøtlund. Du er ikke vært i lenga tog så vil væren. Å nei! Her er jeg vil lete! Sås du nekka? Du skal ikke være benchen, her er han ikke vilt dør nekka stene. Er det pura visst? Mumi! Au! Ansetter! Du ikke moi? Tvær store tiger kom at äta til gående. Tvær tigarar? Vi renner inn i Mumihuset. Nei, her er tigerne langt på. Så renner vi dem an i paståna. Skulle vi äta han? Nei, du veist vel at himlar gagnas der så vittla. Hver er som Mumitrøtle? Oj! Dör och atte dör. Mumi, pappa! Hjelp noen, pappa!
Hvad bærer I, Mumi? Tvær store tigarer kommer, og der alla et okon öd. Sier du tigarer? Det har man bara stinkt og jeg vil lokka så glupskur rådjørne til Mumidalen. Hatta, boste. Jeg kunne komme førje løte. Fint, jeg vet hva vi gjør. Mumi gåe, fær to og tek meg en stor stein. Ja, pappa. Henda veien. Hesen gåer? Ja, her som vi gåer. Skundet tikkene inn i bastovna. Nu kommer der. Alla du äta dig, Olvara? Sjølvande. Teik rekva si hestia så luttla skuren om. Men du så fria litt mer damer etter ikke ratteliga? De så bensjen at de ikke tårer røra seg. Hva gjør sin steinen her? Det virka i pappa. Ja, sjølvande. Nei, nu druknar han. Det rævligt. Mummi pappa, skunda der bjergonom. Men Mumi, mamma, han atla seg rett åkom. Det er halt ikke han atla langur. Ja, så gjør vi det. Kom, Mumi. Ja. Gåaste. Svima i tigar tunger. Hvordan får vi den opp på sjøvnen? Bind detta tøy han, så dreier vi den opp. Vel funnet på, mamma. Hei, gåa. Hvordan gong gåe? Hva var det som hendte? Ja, til Bjerg og derfra drukna. Så. Det var tapeligt. Det så var nesten luttla skuren om du ennå vil ro at äta deg. Jeg har mist matarlisten. Kom si til moin. Ja, nu kom jeg. Åh! Hva bæger? Jeg får ikke låpe. Jeg hadde jo lunch i bordet. Så kan du svimme i land. Jo. Hei, nu får jeg tiggerne av sted. Godt at de var fruskretter. Jeg halt ikke at han hever ho at eta folk langur. Nå, tid. Nu må vi døysen hukse om å svimme i land. Ja, her. Jeg leper først og døy. Jeg vil være pist. Levera luttla moi, momians etter. Hikk her. Krokodiller! Svim i til trappen atan fire, Mumi! Gosse kunne krokodiller være her? Det er utroligt. Hvordan skulle vi nå slippe borster henne?
Kanska kommer okko vi båti og bjargar okkon. Vi kunne kanskje også råkna vi å slippe sider og kura tror jeg for at jeg kanskje kan ha heila viko. En heila vike? Å nei, tøver ikke den klær og bein etter av okkon. Det ikke å gjøre. Her kommer skjoldan båtar fram vi. God morgon tid. Ja, men Mumrikur, hva gjør du her? Jeg atler meg flott, men så brøtt jeg atlan. Jeg har en væro av at jeg får få okkur og testspillet. Kom og hjelp meg! Hjelp! Hjelp! At himmelen. Også tykker tigarner har funnet han. Hva blås du så endelig om? Jeg sier bare at du ikke måtte ete mine planter. Hjelp, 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 hjelp. Han og vera klomper. Vi får ikke gjørst. Nei. Emil, nekka hent? Nei, jeg har også klaret det. Men næsehåttene. Hvert gjerra folk I grunnene ta I næsehåttene I første I husen tjadamon? Se at det leishalt, ja. Men vil endelig væren. Ratt, hever du. Ikke fitte, nei, og det så deilig, men kanskje etta bare så skilje det hål. Du ikke eten? Det var du som fekst utlas og døyren her, var det ikke? Tid vil sjå heva deg. Du måste øyne vikengene, nå lyst dette morgenen rett om Frúmskógur. Det veit du nu ikke. Men vi tar ved hvordan jeg finner nekva nutja vinner. Hvordan ta? Takk, lille mun. Her sørst du sjálfur stinker, vet hun nokon semma vi öllum djórunum. Hei, hver du? Kom her! Hva vil du? Hene dørene blir vel I Mumi-familiene. Det du ikke atlater, eller hva? Nei. Jeg kommer om og vi Mumi-tretten og snarska ditt I kveld. Thomas, du reier deg vel og virlige. Så raskor. Det ikke fire. Et ordensfond. Hun så stor at ditt bæg slipper på. Er den overstor overblomma? Men jeg visste ikke at de hadde søtt fred alle stedene. Det var spennende. Vidare kan jeg halte. Her har vært en håper av løgn og fred og nesten kassan som ditt funnet hit igjen. Nå var det sånn den overblomma? Vi sjå tollen. Nei, hva var det? Her. Åh. Nei, som hun vøker. Her sutt jeg dit. De skulle røyta lyta møra med. Det vakrasta blomstor nekran tøy have sett. Ja. Som det romantisk av er I overblom og båte. Helt færre. Det ser ut som okkara gamla kjøttene blir til en ekte tråpmøyro. Hei, Stinky. Stinky! Ja, men hva Stinky færren? Overblomma fra stev I okkon. Ja, og nå har skjøtt myst. Hjelp! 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 Skånd det der rekva? Veier! Jeg vet ikke. Jeg heve. Men hvordan er så jævlig krokodillen om? Og jeg her. Et skip? Nå bare vannet krokodillen ikke så tjokken.
klara det. Båten kommer henta veien. Stedje, de bæje. Mumi trøtli og snorska dittan svom og alt dei orskavu, og skipet narskaist i kvørjun. Det sa ut som var dei kjøtt bjarga. Men kvart var det for skip, og kvart vildi det her?